Selnes nå da. Prøver et innlegg på lengste til Rotli, får panna på den, og Rotli tilbake til Barstad da, og så er hjemmelaget i ledelse av dem. Det er spilt under to minutter på Kolstad. Så er det midtstopper Joakim Barstad som gir rett på Tangvik den avslutningen der fra vingbacken. Så får Vladic en ny mulighet til å hamre den, over to sjanser på kort tid det for... Duellene nå er vi, Broholt Gaustad. Får vi avslutning fra 25 fra Gaustad, noterer vi oss. Rotli, vinn inn i Rotli. Detten ned til Vladic er det, og så doble Kolstad-ledelse. Du sier klubben, han må være lov til å si det. Selnes som prøver seg i stedet, da. Treff en Rosenborg-spiller, og der er Fredrik Walde Arnstad. Flagget ned, og det betyr tre. Tikker mot pause på Kolstad. I øyeblikket så er det hjemmelaget som styrer alt ut på her. Sørøy prøver seg selv denne gangen, Erlend Sørøy. Det som er to nye for start. Han skårer mål av Broholm, skal fokus på det som skjer her. Nå Strupalla prøver seg der på hel volley, går en meter over den. Har fått en og er særlig spill. Strupalla nå da på 25-4, går via tvelligeren over den fra Pavel Strupalla. Andre omgang til Vladic på 14-15 meter. Vladic prøver å dra seg rundt Solheimdal. Ny mulighet Vladic med venstre, går rett på Tangvik den fra Manuel Vladic. Malte Arnstad det, vinner en duell mellom de to, nummer 22, og så fyrer en av. Bra avslutning ned fra Fredrik Malte Arnstad, må gi til corner for hjemmelaget. Sandnes prøver seg på en variant da, li det. Ja, den er ikke så halvgæren den. Dyrskjøtt. Skjulpalla, har jo en god venstrefot, det vet vi. Og den viser han fram, Pavel Strupalla. Etter, han prøver seg, han har sett at det der er mulig. Må gi en retur, og Nesjuporenko hammer oss. Den er på tverra den, faktisk. Det blir en kjempesjanse ut av det. Malte Arnstad nå er litt alene, har 3-4 mann på seg. Avsluttet via Tangvik og i stolpen. Stor mulighet, Sindre Li. Og det var det aller siste som skjedde. 3 minutter tillegg fikk vi. Det er 3-1 på Kolstad. Hjemmelaget.